Stavanger, the most beautiful city in Det er dessverre slutt på godvær i Stavanger. Regnet kommer tilbake i dag. I morgen så skal det vel bli litt bedre igjen, men noen sånn stabilt fint sommervær, det opplever ikke Stavanger for tiden, nei. Det er trist og grått det meste. Som sagt, litt bedre i morgen. Dere får prøve å ha en best mulig lørdag. Alle som oppholder seg i Stavanger, ha en riktig, riktig god lørdag og håp om strømmende sol. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. At nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, og ikke lov veksen til!